For å jobbe med bevegeligheten i ryggsøyla skal vi skyte og svaie ryggen. Man stiller seg da på alle fire på den måten her. Og nå må man puste inn, så skal man svaie ryggen. Når man puster ut, skal man skyte ryggen. Og der må man puste inn. Og svaier i ryggen. Puste ut. Og skyte ryggen. Når jeg gjør posisjonen på skyte ryggen her, så er det viktig at jeg strammer magen inn, og at jeg får ordentlig skutt ut ryggen. Og ned igjen.